President, la meg først få lov å takke for kommentarene som gitt til redegjørelsen. Jeg opplever en bred støtte til den strategien som regjeringen har valgt, både på det humanitære, men også på den militære deltagelsen. Den støtten tror jeg er viktig, ikke minst for de mange som gjør jobben ute i feltet, og som jeg også vil benytte anledningen til å takke, både de som gjør det i uniform, på vegne av norske militære og deltagelse, men også for de mange humanitære hjelpearbeiderne som er langt inne i Syria og bidrar til farefulle situasjoner og gjøre hverdagen i en krigssituasjon bedre for folk. Det har tatt opp noen spørsmål. Det første er hvem vi trener. Ja, vi trener altså for øyeblikket 2 steder. Vi trener kurdisk peshmerga, som opererer som en del av irakiske sikkerhetsstyrker. Altså de er en del av den styrken. Det er altså ikke sånn som enkelte har antydet tidligere, at vi trener milits i Irak. Dette er en del av sikkerhetsstyrkene. I Syria, på grensen da mellom Jordan, Syria og Irak, trener vi lokale sunni-arabiske grupperinger med tilhørighet til de områdene som skal frigis fra ISIL. Det er et omfattende system for utvelgelse, der bakgrunnssjekk, kartlegging av motivasjon, ja, inklusiv det som også tidligere har sagt, bruk av løgndetektor, men det er altså betydelig mer enn det. Det er altså en liten del av det hele som gjøres for å se på motivasjonene. I tillegg er det jo slik at når vi nå har egne soldater til stede, så er det som knytter kontakter, som knytter kontakter med gruppene som trener og støtter, så vil de også få enda mer informasjon om gruppene. I tillegg så driver vi informasjonshenting selv og sammen med de allierte. Men som jeg sa i min redegjørelse, vi kan aldri gi fullstendige garantier når vi trener den typen grupper for hva de senere vil gjøre. Veldig viktig for meg å understreke at det vi gjør i regionen militært er knyttet til kampen mot ISIL. Ikke til borgerkrigen i Syria, men kampen mot ISIL. Det er å sikre oss at ISIL fortsatt skal slås tilbake. Det er riktig at det er en stor og vanskelig konflikt i Syria, men ISIL har fått lov å vokse frem uten at partene i borgerkrigen i Syria har virkelig hatt adresse mot ISIL. Og for noen har det kanskje også vært bekvemt at andre har vokst frem i dette. Derfor er det viktig at man nå tar tak. Den handlingslammelsen som FN har vist i å forsøke å gjøre noe på et tidlig tidspunkt i Syria, har også vært bidragsytende til at ISIL har vokst frem, ikke minst fordi at for mange fremmedkrigere fra europeiske land har det vært et motiv at når verdenssamfunnet ikke hjelper, så vil vi være med og hjelpe. Det er riktig at vi har mange ting vi skal lære fra Afghanistan-evalueringen, og jeg mener også at den perfekte situasjonen vil alltid være at vi har en plan for løsning og en exit-strategi. Men det er ikke sånn verden alltid er. Den er full av dilemmaer. Og det å ende opp med å skape en fred må alltid komme innenfra. Det er ingen som utenfra klarer å lage varig fred. Det må skje fra partene internt. Men før man er kommet til det punktet, så er det selvfølgelig sånn at de facto territoriell kontroll fra enkelte grupper gjør at det er umulig å få til den fredsløsningen. Derfor er det også sånn at når ISIL har så stor territoriell kontroll, utgjør en så stor trussel med de overgrepene, så er det altså nødt til å gjøre noe for å føre de tilbake. Fred som sagt bygges nedenifra, men de faktiske mulighetene for å få startet den byggeprosessen betyr at man av og til må engasjere seg. Jeg har stor respekt for at man kan mene at Norge ikke skal delta militært i slike konflikter, men det vil altså ikke bety noe forbedring for Syrias eller Iraks befolkning ved at vi unnlater å gjøre det. Det er territoriell kontroll som er avgjørende også for mulighetene for til slutt å skape en basis for fred og stabilisering. Og så er det slik at man kan si man skal være upartisk etterpå. Jeg er ikke upartisk, jeg er veldig partisk. Jeg er partisk på vegne av folkeretten, på vegne av menneskerettighetene, på vegne av humanitærretten, på vegne av folks rett til å gjøre sine egne bestemmelser. Det er på en måte vårt verdigrunnlag, og det må vi ha med oss også. Verdigrunnlaget er ikke å være relativ til overgrep mot kvinner, barn, eller å halshugge mennesker uten noe lov og dom eller noen grunnleggende rettsprinsipper.
Det må fortsatt alltid være Norges partiskhet inn i enhver konflikt.